Det lir mot kveld. Josef fra Arimathea, en høyt aktet rådsherre, tar Jesus ned fra korset, svøper ham I et linklede, og legger ham I en grav som hogget ut I bergveggen. Pilatus gir ordre om å holde vakt ved graven, av frykt for at disiplene skal komme og stjele ham og si til folket at han har stått opp fra de døde. Bedragerens profeti om at han skal bli levende igjen etter 3 dager må ikke gå I oppfyllelse. Maria Magdalena, ja tidlig denne morgen, for hun skal salve hans kropp. Og der garanterer han at stenen den borte, og skrekk hun lamslått stopper opp. Står der så rådvill og forferdet, 2 menn I skinnende klær, går til henne I nøden med trøsteord for Herren, og Jesus Krist oppstanden Maria Magdalena, hvorfor leter du blant de døde? Maria Magdalena, han stått opp. Han stått opp. Han stått opp. Dia
så nedbrutt og forvirret. De vet ei hva de skal tro der de vandrer ut til hemma. Oh, so